De ser ut som en helt vanlig supporterklubb. Gresshoppene fra Bruvoll. Men laget de støtter ikke helt typisk. Dessverre så har vi ikke noe profflag knyttet til vårt nærområde. Og så det sånn at Bruvoll har jo ikke noe rent seniorlag å snakke om. Vi noe juniorlag heller. Ikke noe juniorlag, men vi har et ganske rikt utvalg av knøttelag. Så vi heier på Bruvoll Grønn. Det vårt hjerte nærmest. Det bare ett lag på Bruvoll! Vi Bruvoll Grønn. Det ingen bønn. Ingen banker Bruvoll Grønn. Hei! Hei! Ja, for de ivrige supporteren dreier det meste seg om fotball og favorittlaget. Og at det ikke profffotball de ser på, plager de overhovedet ikke. Fotball jo først og fremst følelser. Altså i knøttefotball, hvis det noe det mye av der, så det følelser. Det grining, og det slåssing, og de sparker. Du ser ikke en Rosenborg-spiller løper gråten av vann fordi han ikke får spille spiss. Det skjer hele tiden her. Det akkurat det. Sånne øyeblikk som du bare ikke får på proffnivå. Også på tribuna følelsen minst like sterke på knøttekamper som på proffkamper. Ja, men det feilkast, dommeren jo partisk. Det faen fjerde feilkastet til Bruvoll Blå! Helvete! Han ikke, eller, dommeren for så vidt partisk. Det pappaen til han elveren på Bruvoll Blå. Kjøpt og betalt! Kjøpt og betalt! Kjøpt og kjøpt! Jeg mener at startfemmeren til Bruvoll Grønn, det blant de beste i landet på knøttenivå. Men så det jo en viss sånn uskreven regel at i løpet av en kamp så skal alle spillere få spilletid. Og det noe jævla dritt. Ja, det nei, men dritt. Det ikke vi respekterer. Det treners avgjørelse, men det på en måte, det gjør det litt mindre forutsigbart. Kom an, Truls Erik! Skal ikke nevne navn, men det en keeper som vi har... Truls Erik. Ja. Han redd for ballen, rett og slett. Ja. Ballen ikke farlig! Ballen ikke farlig! Nei! Alle fotballag taper innimellom, og det gjør Bruvoll Grønn i dag. Bruvoll Grønn! Og nederlag kan være vanskelig å takle. Som i alle supporterklubber så har vi noen som takler nederlag dårligere enn andre, og det et par råtne egger i kulden her. Så man må ha respekt for at folk takler nederlag på ulike måter, og Ruben følelsesmenneske, så... Ro deg litt, Ruben! Brunæs Cup over for i år. Og selv om alle spilleren har fått både pizza og medalje, så kan selv en knøttekamp ende i bråk når supporteren skuffet. Ikke rør meg! Ikke rør meg! Straffe! Straffe! Dommeren partisk! Det faren til Jonas! Det faren til Jonas, jo! Det feilkast! Det feilkast! Det feilkast hver gang!